En hvit ekstremist sto for det verste massedrapet i norgeshistorien. Hvor kom ordene og tankene fra som skapte terroristen? Mer demokrati og mer åpenhet, svarte Jens Stoltenberg på angrepene. Hvor fritt er ordet etter 22. juli? Politimesteren har lagt ned forbud mot at Sian får avvikle sitt medlemsmøte. Hei. Hei du. Velkommen. Abid Raja. Takk. Hyggelig. Takk skal du ha. Du skal se to filmer sammen med oss i dag som begge viser hatefulle ytringer mot muslimer. Ja. Vi har bedt deg om å komme, ikke fordi at du er muslim, ikke fordi at du er advokat, og ikke fordi at du er politiker heller, men fordi at du er dialogmøtenes far. Hva er dialogmøtene? Dialogmøtene er en arena hvor vanlige mennesker, og særlig minoritetsungdommer og muslimer, kan møte maktpersoner ansikt til ansikt, stortingspolitikere, redaktører og statsråder, om kontroversielle emner. Hvorfor tok du initiativet til de? Jeg har manglet en arena i Norge hvor man kunne hatt det direkte ordskiftet. Mange som sitter med en utrolig avmakt og frustrasjon, og da heller tyr til vold og til ekstreme handlinger. Gjennom å ha et direkte ordskifte så har man sett at det får ut frustrasjon, og det demper opp om konfliktnivået. Det er mange ubesvarte spørsmål etter 22. juli. Hvorfor ble ikke terroristen oppdaget tidligere? Kunne politiet ha gjort mer? Og hva utløste hatet som forårsaket terroren? Vi har valgt å følge sporene etter ordene som han sendte til over 1000 e-postadresser før han tok livet av 77 uskyldige mennesker. En helt vanlig norsk gutt vokste opp her, på Skøyen i Oslo, i beste middelklasse Norge. Men han skulle ikke bli som alle andre. Han gravde seg dypere og dypere inn i ondskap og ekstremistiske ideologier. Han skrev en deklarasjon om europeisk selvstendighet, en etnisk norsk terrorists håndbok og dagbok. Han drepte 77 personer. 30 ble hardt skadet. Er det flere enn gjerningsmannen som har ansvar? Hatet brer seg på skyggesiden av internett. Det var her ute han planla massedrap. Det var her han fant sin inspirasjon. Det var her han fant likesinna anti-islamister. The Breivik action. The first archaeo-futurist victory. This is our world. Det finnes altså noen høyreekstreme som hyller han som en helt, mens andre tar helt avstand fra handlingen. Han etterlot seg et dokument på over 1500 sider, gjerningsmannens egen forklaring. En internettreise i fotsporene til massemorderen viser oss hvor noen av tankene hans kommer fra. I Vesten gir internett alle ytringsfrihet. Også de høyre ekstreme. Massemorderen brukte flere år på å studere og kopiere ekstreme holdninger mot muslimer og islam fra nettsider som det her. Han sendte sitt dokument ut til 1003 e-postadresser. Vi har skaffet oss en original e-mail fra gjerningsmannen, som avslører mottagerne. Vi klarer å identifisere 547 av menneskene bak de her adressene. Så lager vi en database som igjen kjøres mot sosiale medier som Facebook. Deretter har vi analysert hvilke interesser de har oppgitt selv, og ikke minst gått gjennom hva de har skrevet på egne sider. Det gjør at vi kan skille ut e-postmottagere som selv driver aktiv anti-islamsk nettverksbygging,
og slette alle tilfeldige mottagere. Vi finner at gjerningsmannen hadde minst 18 mottagere i Sverige. Massemorderens dokument tar oss ut på en reise, også i den virkelige verden. Sporene leder til høyreekstreme miljøer. Vi starter i Sverige. I tilknytning til det lille høyreekstreme partiet Nasjonaldemokraterna var det minst 5 personer som fikk e-posten fra den norske terroristen. Vi møter Mark Abrahamsson, lederen av Nasjonaldemokraterna. Abrahamsson er tidligere dømt til 4 måneders fengsel for voldsomt opplopp under et angrep på en parade for homofile i Stockholm. Vi vet at også hans e-mailadresse er på postlista. Gjerningsmannen forsøkte jo å sende deg en mail, som da er dette såkalt europeiske deklarasjon for uavhengighet. Fikk du den mailen? Nei. Har du lest dokumentet? Nei. Jeg har jo lest det. Og ser jo at på noen felter i forhold til nasjonaldemokratene så er det jo noen likheter i for eksempel dette med å stoppe islamisering. Kan du fortelle litt om hva det betyr? Jeg skulle først si da at det er en veldig, veldig stor skillnad på alle plan egentlig. Jeg skulle ikke ens vilja påstå at den här personen, jag måste bara tillägga det, att den här personen har inte en politisk ideologi som här hemma någonstans, utan ett virvar av olika politiska villfarelser egentligen. Och bara för det han har gjort som är fasansfullt och historiskt, det är förmodligen den mest galna eller farliga vettvillingen vi har haft i norra Europa under de senaste 100 åren, så innebär ju inte det att islamiseringen utav Europa blir bra för det. Alltså, det är ju inget argument för att vi ska byta ut den västerländska civilisationen mot en islamisk Mellanöstern civilisation. Och för mig så, eller för oss då, framförallt i Sverige, så är ju så att säga islamiseringen en realitet. Vad får den för konsekvenser om vi tar emot hundratusentals eller kanske miljoner människor då, om man lägger på ett antal år? Om man har en svensk förälder och en utlandsfödd förälder så är man ju halvsvensk, inte svensk. Det är två skilda saker. Halvsvensk. Och då har man ju anknytning både till det svenska och till ett annat folk. Och då har man ju en lojalitet både till svenska och en identitet som är en kombination. Det kan innebära att man antingen är på väg in i det svenska, så att säga, en resa på flera generationer, men det kan också innebära att man tillfälligt bara har en svensk anknytning. Det är inte säkert att den fortföljs i nästa led, så att säga. De vill aldrig bli svensk för det, eller? Jag tror att det är en liberal föreställning det här att man skulle kunna byta den typen av identitet. Man kan naturligtvis vara på väg in i ett land, men man kommer aldrig kunna ändra sin etniska identitet under sitt liv. Hvordan skal man gjenskape det rene Sverige? Om vi nu skulle demokratiskt komma fram till att det här mångkulturella experimentet inte var till gagn för vare sig vårt folk eller de inflytande folken, och att det riskerar att hota hela vårt sätt att leva och den civilisation som vi kanske vill leva i. Vad gör man då? Ja, då får man försöka avveckla experimentet på ett så humant och människovärdigt sätt som det bara går. Då tror jag att vi kan få ett svenskt Sverige. Jag skulle inte säga att ambitionen är inte att få ett rent Sverige, utan att få ett svenskt Sverige. Halvblods svenska eller invandrare är alltså ifølge Abrahamsson en trussel för det svenska samhället. Hans argument gjenspeiler ideologier i gjerningsmannens dokument, men det har han alltså inte läst. Det är inte lätt att förstå varken innehållet i eller räckvidden av det 1500 sidor stora dokumentet. Det må vi snacka med experter om. Vi fortsätter själv analysen av nätverket som det är sent ut till. Vi har altså klart å skille ut hvem av e-postmottagerne som faktisk er aktive anti-islamister. For å lære mer om hvilke nettverk de opererer i, har vi også kartlagt hvem de har som venner på Facebook. Vi skiller ut alle som ikke forfekter noen anti-islamske holdninger eller interesser. Da står det igjen et nettverk som deler ideer og tanker rundt kampen mot islam internasjonalt. Så langt har vi med ulike databaseverktøy gått gjennom 137 354 navn fra hele verden.
Danmark har de siste årene også opplevd en vekst av ekstreme anti-islamske miljøer. Vi reiser derfor videre. Lederen av Fritt Danmark, Mikael Ellegaard, driver våpentrening for medlemmene sine for å kunne forsvare seg mot islamister. Det er sånn det ser ut. Det vi øver med i Fritt Danmark. Det er et repetergevær med 6 skudd, og det her det er så en 9mm modell. Den er mer kraftig enn det danske politis hækler og kok håndpistoler. Den slår med større anslagsenergi enn dem, så det er ufatteligt at de danske myndigheter ikke har forlangt at der skal et våpentilladelsestegn på. Han bruker internett som sin viktigste arena og ser vekst etter terrorhandlingene i Norge. Side kan vi jo bare sige, jamen det har jo ført til mange positive ting i form af, at vi har fået mange udenlandske kontakter. Vi har fået oprettet Frit Sverige, og vi har fået gjort mange positive ting i forhold til den tragiske situation, der har udspillet sig i Oslo. Og der er jeg gået og tænkt på, Michael, hvis det ikke havde været sådan, at der havde været de tragiske omstændigheder i Oslo og på Øtyja, Så ville vi aldrig blive hørt. Vi har aldrig været blevet hørt på samme måde. Og det kan vi så sige, det er så måske en fordel, at man nu måske bliver hørt noget mere, men på baggrund af den tragiske hændelse, så synes jeg, at det kunne næsten være det samme. Altid Danmark. Sådan burde det være. Det er sådan, det sidder ude på huset i hvert fald. Det er mange, som sprer ekstrem muslimkritikk uten å begå voldshandlinger. Hva er da prosessen for å være ekstrem muslimkritiker til å bli en hvit terrorist som sprenger en bombe og skyter ungdommer? Den danske journalist og researcher Frede Farman har i mange år fulgt høyreekstreme miljøer nøye, og sitter i dag på et av Nordens mest omfattende ekstremistarkiv. Han kan gi oss noen svar på hva som skjedde før drapene og terroren, og peke oss i retning av andre med ansvar for spredning av hatefulle ytringer. Og Breivik er marginaliseret. En forstyrret person, der ikke egner evnen til å forstå hverken historie eller noe som helst, men han gjennomløper hele terrorens profil. Og den profil, den består alltid, at man har et selvoppfundet univers, og det er her kulestøberne kommer inn. Det er de intellektuelle. En kulestøber er et menneske, der setter seg ned på skrift, og bruger sit skrift, sine ideer, og mangfoldiggør dem med det formål, at det budskab, det er det hadefulde budskab, det skal vinde ud og blive normalt, almindeligt kendt. Og så vil andre gå i tjeneste for dette budskab, og så vil de udføre handlingen. Selv vil de sidde tilbage og frikende sig for et hvert medansvar. Hvis de først har fået den rigtige idé, så løser de alt. Og til sidst, så kommer det at begå udåden. Det er kaldelsen. Det er dette om, at jeg særlig er udvalgt til at gøre det, og at jeg må ofre mig for menneskeheden. Jeg må ofre mig for Norge, for at få det rigtige på plads. Og det gør jeg så ved at ofre andre. Den treledede proces, den er standard i alt terror i alle organisationer, uanset om de er muslimske, eller de er kristne, eller hvad det kan være. Alle de psykologiske forklaringer om baggrunden, og han var skilsmissebarn Breivik, og der var dit, og der var dat, der er intet af det, der retfærdiggør drabet. Det kan man have forståelse for, at han muligvis har været så marginaliseret, men det retfærdiggør ikke drabet. Det, der retfærdiggør drabet, det er,